dag, folkens, og velkommen til en ny video i serien om drone i Norge. Jeg har fått noen spørsmål om hvordan man egentlig tar imot og tar av ifra hånda med drone. Det er egentlig ikke så vanskelig, men det er en liten teknikk på det, så den skal jeg vise dere i dag. Vi starter jo alltid med å skru på drone. Gjerne ha den på en flat plass i det den skrur seg på, sånn at den får kalibrert seg riktig og få kontakt med satellitter og GPS før du begynner å fly. Sett på skjermopptak på kontrolleren, sånn at det er litt lettere å vise der. Å være eller å ikke... Nei, det blir en annen sak. Nå ser vi at vi begynner å få nok GPS-signal her. Vi er på 11, og der kommer vi opp på 14, og homepoint er oppdatert. Jeg liker å ha kameraet vendt ifra meg, for det er noe med sensorene og sånn foran som jeg føler er, ja, det gjør det litt vanskeligere å faktisk starte opp, fordi sensorvarslene slår inn med en gang. Men jeg har den ifra meg. Og så synes jeg faktisk at noe av det enkleste er enten å holde i flat hand under sånn, eller så bruker jeg også faktisk å holde i sånn, men bare sørg for at propellene har fritt rom rundt seg. Jeg bruker å trykke på rett og slett auto takeoff. Sørger igjen for at propellene holder god avstand. Hold inn, som akkurat som på vanlig. Og slipp. Så enkelt er det å starte opp fra hånda. Vi skal fly på litt avstand her, sånn at ikke bråket fra propellene hindrer oss. Så skal man jo omsider forhåpentligvis også lande igjen. Og det er nesten akkurat like enkelt. Jeg bruker å komme mot meg selv med drone. Snu drona sånn at jeg får rumpa til. Arnen hovrer litt foran meg. Ikke så veldig. Så bruker jeg faktisk å ta autolandinga. Og i det den kommer nedover, så holder jeg ut høyre hånda, for jeg bruker venstre hånda på kontrolleren. Tar under, tar imot den, og så stopper den, faktisk. Så enkelt kan det gjøres. Det hender seg noen gang at den ikke skjønner at den har landet, og derfor holder jeg med venstre hånda på kontrolleren. For da kan jeg dra stikka nedover, sånn at jeg tar manuell landing hvis at den skulle finne på å fly opp igjen. Denne gangen gikk det bra, men vi kan prøve igjen. Nå kan jeg ta av manuelt, så ser man det også. Stikkene ned mot hverandre for å starte propellene. Sørg for at det er fritt spillerom til dem. Når motorene er i gang, så er det bare å dra stikka oppover, så letter den. Vakkert. Jeg er jo en dronepilot, så når jeg først har fått fuglen i lufta, så liker jeg jo gjerne også å fly litt ekstra. Akkurat på plassen her så er det litt fugler, så jeg prøver å begrense ned flygingen litt i forbindelse med videoen her. Jeg setter den på cinemode, tar den tilbake, rumpa mot meg. Prøver en ny autolanding. Hold tommelen på venstre stikka. Da skjedde det. Hold ned stikka, og den stopper. Det var et perfekt eksempel på at det ikke alltid at den stopper motoren når den har landet. For den tror den kommer bort til en hindring og vil fære opp igjen. Enkelte mener at du kan stoppe motorene ved å ta imot droner og vende droner opp ned. Da kveler du motorene. Det vil jeg absolutt ikke anbefale, for det er skikkelig påkjenning til de små motorene som er på i hvert fall minidroner. Og store droner bør du heller ikke
prøve deg på noe sånt. Enkleste er som jeg visste. Ta imot med høyre hånd. Hold tommelen klar på venstre stikka i tilfelle en begynner å skal ta av igjen. Som regel går det fint bare med autolanding. Ved å ta av fra handa så slipper du også at propellene kommer ned i grus og sand for eksempel, eller snø hvis det er på vinteren. Kjempeenkelt, men bruk riktig teknikk for å få det til på en smidig måte. Før inn handa under fra rumpa på drona, og da kommer du litt utenfor de sensorene som dekker på fremsiden av den. Særlig mer enn det var det egentlig ikke å si. Er det mer du lurer på? Eller har du noen andre spørsmål, så still dem gjerne i kommentarfeltet, eller send meg PM, eller besøk hjemmesiden min. Ellers så har jeg jo et spørsmål til slutt, da. Har du behov for en dronepilot? Vi snakkes.